fra en annen virkelighet. Syk blir en av ropet om virkelighet. All for nær var jeg tingene, slik at jeg brant meg gjennom og står på den andre siden av dem. Der lyset ikke er skilt fra mørket, der ingen grenser er satt. Bare en stillhet som kaster meg ut i universet av ensomhet. Og av uhelbredelig ensomhet. Ser jeg svale min hånd i kjølig gress. Det er vel virkelighet. Det er vel virkelighet nok for dine øyne. Men jeg er på den andre siden. Hvor gressstrå er kimene klokker av sorg og bitter forventning. Jeg holder et menneskets hånd. Ser inn i et menneskets øyne. Men jeg er på den andre siden. Der mennesket er en tåke av ensomhet og angst. Og om jeg var en sten som kunne romme denne tomhetens tyngde. Om jeg var en stjerne som kunne drikke denne tomhetens smerte. Men jeg er et menneske kastet ut i grenselandet. Og stillheten hører jeg bruse. Stillheten hører jeg rope fra dypere verdener enn denne. Dette diktet fra en annen virkelighet er hentet fra Gunvor Hofmos andre diktsamling, som kom ut i 1948. Etter at hun ga ut «Jeg vil hjem til menneskene» i 1946. Og disse to diktsamlingene har jo printet seg inn i manges bevissthet. For meg så sier dette her noe om poesi som en form for grenseerfaring. Hvor språket prøver å opprettholde en slags mening i det meningsløse. Jeg begynte vel å lese Gunvor Hofmo, jeg tror første gangen på ungdomsskolen. Selv om jeg da som ung leste henne og forbandt henne med noe som prøver å uttrykke en veldig ekstrem erfaring, så opplever jeg når jeg leser henne igjen senere, som en som også sier noe om noe dypt menneskelig, som alle kan forholde seg til. Og jeg mener jo at et godt dikt åpner nettopp dypnere verdener. Og nå står vi her på Gaustad sykehus, hvor hun tilbrakte mange år av sitt liv. Hun var vel innlagt 4 ganger. De 3 første gangene var hun tvangsinnlagt. Første gangen rømte hun. Det har vært skrevet om dette, og sagt mye om dette, at hun blant annet var redd for at behandlingen her, om det var elektrosjokk, men også redselen for lobotomering, da, som da ble utført her i denne perioden. At hun var redd for det såkalte hvite snitt. Og for å ta det litt langt, så tenker jeg at det er jo nettopp der dikten hennes beveger seg, når det rasjonelle og det irrasjonelle møtes. Som all poesi, all god poesi, prøver å gjøre. Når Gunvor Hofmo bodde her siste perioden, så bodde hun her i 11 år. Og hun fikk etter hvert et eget rom inne på Gaustad, hvor hun fikk lov å skrive dikt. Og mange har ment, eller flere har sagt, blant annet Jarek Vold, at kanskje det var det som gjorde henne frisk. At hun fikk lov å skrive her. Og siden så kom det ut, etter den siste innleggelsen, så kom det ut mange diktsamlinger fra Gunvor Hofmos hånd.